Ja, kjære barn, her kommer en liten fyr som vil hilse på dere. Doffen heter han. Å ja, Doffen, skal du ikke hilse på barna? Jeg har jo hilst, jo. Har du hilst? Det hørte ikke en lyd. Så du ikke at jeg boket deg? Ja, men det kan jo ikke barna høre. Du må si god dag. Morgen! Og så må du fortelle hvor gammel du er. Kan du det? Det kan jeg vel. Det er jo litt konsert, jeg vet. Skulle bare mangle et høytidgulje om at jeg gjør det. Nei, ja, så fortell det da, Doffen. 7 år. Men det er ikke 7 år, Doffen. Du er 11 år. Du skjønner at jeg regner ikke med de første årene, og da var jeg så liten, da. Nei, unnskyld, sånn kan du ikke regne. Ja, kan du det hele tatt regne? La oss prøve. Hvis du har 3 fotballer, for eksempel, og du får 17 til, hvor mange fotballer har du? Men da skal jeg vane fotballer, da. Det er ikke noen 1000 ben, heller. Ja, det behøver faktisk være fotballer. Det kan du for eksempel være sitroner. Hvis du altså har 3 sitroner, og du kjøper 17 til, hvor mange sitroner? Ja, men sitroner er så ture, da. Kan jeg ikke gjøre vinpinner da, pappa? Ja, ja, vinpinner. Det kan godt være vinpinner. Åh, det er fint. Kan jeg løpe ned og kjøpe dem en gang, pappa? Nei, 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 unnskyld. Dette er et regnestykke. Hvis du altså har 3 vinpinner. Ja, men jeg synes du sa du var fotballer. Ja, men så ville du at det skulle være vinpinner, jo. Nei, vinpinner, det var et sted hvor de 17 sitroner. Ja, men du skjønner, da må jo alt være vinpinner. En fotball kan vel være. Da må det være en fotball, og så rett. Nei, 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 det blir bare rom dette her. Vi må altså holde opp de 3 fotballene. Ja, hvordan blir det altså da? Ja, da blir det 3 fotballer og 17 vinpinner, da. Det er ikke noe å gjøre med det. Nei, unnskyld, Doffen, dette var dårlig, riktig dårlig. Regne, det kan du ikke. Men er det ikke noen du er flink til da, Doffen? Nei, jo, jeg er flink til å spise smørbrød. Nå, ja, men så da kan du spise det der med nysost, da. Og så spiser jeg dette med sardin. Kom an, 1, 2, 3. Nei, takk. Hvorfor skal du ha det med sardin, da? Jo, fordi jeg er voksen, og mysost passer best til barn. Altså, 1, 2... Men vent litt, Appel! Vil du ikke spise den sardinen? Den ser så kristus, da. Åh, ja, det går vel, altså. 1, 2... Nei, men se på den, da! Nå lyder den der stakker og tenker på den deilige tiden, da den løp omkring og lekt og var ung og sorgløs. Nei, tror du den tenker på noe sånt som ligger der, da? Det gjør den vel. Den har nok vært glad i gamle dager, den skjønner du. Og lette Jensen i tangen. Det spøk og latter der, skjønner du. Nei, jeg liker ikke dette. Jeg hadde vært sørgelig der. Og så kom menneskene da med sine garn og snøre. Og så havnet den i tomatsausen. Nei, nei, jeg legger seg med stykke. Jeg kommer aldri til å spise det. Ja, så får jeg spise det, så kan du ta mysosten. Kom an, pappa. 1, 2, 3. Nei, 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 stans. Nei, ja, så du så. Det var meningen. Du ville ha det. Det hadde du altså regnet ut, hva? Ja, men jeg er god med deg, det liker jeg, skjønner du. Barn, nå må du være litt stille her, da. Vi begynner timen nå. Det er Doffen som jeg gjerne vil høre litt i dag. Er ikke Doffen her? Doffen? Her? Hvor er du her? Er du som ligger under pulten der? Ja. Nei, kom frem med en gang, Doffen der. Det er litt ikke hjemmesøvnen den pulten kan dra. Jeg skulle bare se om skoene mine var pusset, ja. Skoene mine var pusset? Du har jo hvite gummisko, jo. Ja, men jeg har en omrunde også. Ja, men de er vel hjemme, de? Ja, men jeg vet ikke om de er pusset. Kan jeg bli om å se det, kanskje? Ja, ja, nei, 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 hold det her nå. Vi skal ha litt geografi som jeg gjerne vil høre deg. Hvor mange verdensdeler har vi, Doffen? 5 verdensdeler. Ja, men det var riktig. Det var helt utmerket, Doffen. Kan du nevne dem opp i rekkefølge? Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Jo, jo, men det var jo ikke sånn jeg mente da. Men nå skal du få et annet spørsmål her. Heter det 1-3 eller 1-3, Doffen? Det heter 1-3. Nei, da, det gjør det ikke. Det heter 1-3. Nei, jeg må ta til 1-3. Hva slags tre er det, da? En tre. Entré. Kan du vokse tre? Ja, ja. Men hør nå her, fru Doffen. Hvor mange ben har en hund? Den har 4 eller 5. Nei, men snille deg. Den kan ikke ha 4 eller 5. Jo, den har av og til et ben i munnen, og da blir den 5, ja. Ja, ja. Nei, men nå må du ta deg sammen litt, da. Hør nå her. Hvis du og din bror går en tur på landeveien, hvor mange ben er det da som i alt går på veien? Kan du svare på det? Nei. Hvorfor kan du ikke det da? Jeg har ikke noen bror. Ja, nei, det var ikke. La oss si at du har en søster da, kanskje. Ja. Ja, hvis du og søsteren din går en tur på landeveien, hvor mange ben er det da som går på den landeveien? 2. Nei, men hør nå, du må det ta sammen da, Doffen.
Det må jo være flere. Først har jo du dine to ben, så er hun to ben. Hun også som går på veien, hvor mange biler. Ja, men det er så liten at den ligger i barnevognen. Men la oss si at du har en onkel da, Doppen. Ja. Ja, du har tatt en tur med onkelen din. Ja, i går. Ja vel. Og hvor mange ben var det da som gikk på veien? Ingen. Ja, det stiler deg. Onkelen din ligger vel i barnevognen han også vel? Nei, vi kjørte bilen da. Nei, sett deg ned, Doppen. Det nytter ikke med det der med. Nei, forresten, vent litt. Vi skal få et spørsmål til. Kan du nevne meg et husdyr? Ja, loppa. Nei, ja, men loppa er ikke noe husdyr. Hva? Kjenner du loppa da? Ja, jeg kjente den i hvert fall på lange sammen. Hva? Ja, den hopper vel høyt, vel? Den hopper høyere enn firetasjes hus. Nei, da doppet det gjør den ikke. Det kan den ikke. Jo, da var det firetasjes hus. Kan ikke hoppe det hele tatt. Ja, så der er det frikvarteriet. Jeg går ut med dramatappen. Jeg har ikke mye i dag.